Dette er verden. Og verden består av ting. Som himmel og jord og mennesker og mange dyr og masse vann og land og språk og kontinenter og matte og fjellkjeder og økonomi og politikk og fattig og rik og sjøer og stater og presidenter og krig og våpen og penger og meg og deg og vi og de og dem. For å forstå hvordan alt henger sammen og ikke henger sammen, så bruker vi streker. Streker vi kaller forskjellige ting, som grafer og grenser og kurver og koter og kart og akser og stolper og kaker og linjer og skisser og skiller, og streker som går opp og streker som går ned. Så dette er verden. En verden full av streker og ting, som er tegnet ned mellom land og vann, som er delt opp mellom land og andre land, og besluttet og bestemt av andre. Men det er én ting som mangler, nemlig deg. For det som er absolutte sannheter i dag, er kanskje historie allerede i morgen. Så de viktigste strekene, og skillene, og linjene, og grensene, er de du setter, og bryter selv. Om du skal gjøre det, eller ikke. Om du skal hit eller dit, sammen, eller hver for seg. Å skille mellom dem og de og deg og meg. Fordi det du deler med andre blir også en del av deg. Vi vet ikke hvem du er eller hvem du vil bli, men vær noe for andre, og de blir noe for deg.